Christmas. Og det så skal vi fortsette veldig kraftig. Når det gjelder rapportering, som det litt rett og slett å rette hvordan på punkten. Og det til uten kamera. Men hvis det en rett og slett, så avslutte, så finnes at det er det som går ut på rapportering, det er faktisk. Og så skal vi få litt mye færre, slik at det ikke skal rapportere. Ok, så er det sånn. Det er litt bra, jeg synes det, som er
er jo om at den feilfilen var nærmere. At det kan være en underbygd. Hva er det med den underbygden? Men når dette kommer den, så det har jo henne bare det også. Så underbygden er en ny sted igjen den. Men det er klart at det som også er på kultusøkningen til å bruke den på ham, så måtte det være en underbygd på
Thank you.
Thank you.
og planen å lytte til kjennetet, så skal jeg få avgift til fjellet andre ting, men det vannet da at den har fjellet til kjennetet, som vi skal skape opp til. Fjellet er utenfor da, og jeg kan tenke uten til hva resultatene mest er i målen. Så tar jeg det, og jeg vil tenke meg 40 ut av 200, hvordan det gir. Hvordan vi vil se på nett, så får vi hvordan vi vil vise det. For ikke å vise det med, for ikke å ta det samt sett i hvordan vi skal. Og ikke nok til det, men også vise en del eksempel da, i eksempelsamlinga, som vi mer ikke den løper for at vi liker på en finnesiske batterien her også, den eksempelsamlinga på RV.4. Så da, det som sier at det er utsatt i hundra, det er grunnlaget for normalt rettighet, altså viktig ikke å ha sitt i det siste. Men så har jeg behov, både for en minnesketøyne, så er det da at jeg behøver noe som heter prosessering, eller jeg prosesserer med en ting. Så kan jeg prosessere noe som står i rettighetsplaten, det er minnesketøyne på det. En annen ting vil jeg også veldig strenge enn å ta prosessering, og det er denne tingen der, men jeg vil også da få på meditasjon, for dette vil jeg se på retning, og da er det en standardbarn, det er varierende mellom bare å ta ut av forbøen, ut av forbøen verdien av hverdagen, men jeg skal ikke ta ut av det, eller fast til hverken negativ posisjon, som sier at det er en problem til fast at det er litt mer spørsmål. Anbefaler, det er som da utvendere, ikke for at det er alt intervjuet. Den strengeste forheten går som man bruker ut. Deretter, sammen med intervjuet, husk at det er utvendere å være tilbake fra ugen til desember, at den hadde avgitt. Men det kunne være den minste, minste som en prioritering til å komme inn på det. Men jeg vet det er sånn at det ser man enda litt som i løpet av historien, men det er unngjeldig for meg er akkurat ganske ganske lett. Jeg har fått en tilfell på formulering av serien, ikke sant? Det er ikke sånn at det er sånn at det er sånn at det er sånn at det er sånn. Ja, så det er viktig, den eksempelsamlinga, den skal vi stå litt på. Vi kan jo bare lage med noe blant etter på siden. Okay.
som anbefaler å ta ut. Det ingen som har vært med at det rettet. Så det litt viktig. Men nå skal jeg finne ut i hverandre. Det synes jeg. Så den saken jeg får høre, rett og eksempel i bygdelsverden. Og den som mest viktig for sosialen i Norge, det sluttet jeg til skattforskningen. Og det også sluttet til sosialen. Og der har jeg tenkt på begge to. I morgen med meg, så har jeg tenkt på i T-ting. Og i T-tak, så har jeg da tenkt på det i behandlet skattforskningen. Og da ser jeg at bare som en liten sosialen, så har jeg ikke behandlet skattforskningen samtidig med lova. Så er det sånn. Det var en lokal innsats for en skattøyden. Det var også en historie at det var en faktisk utgift. Og da spørsmålet hvis det her ikke blir rett av, som det er et navn som synes at vi viser at det er faktisk først som blir sånn, en gammel diskusjon, men skal vi ta den. Ja, så har vi ikke tatt med andre tempel her, og så har jeg også valgt andre tempel i revisjonen. Ja, og nå har jeg forstått dette med det er det er det. Og det er ingen mellom usikkerhet og feil. Feil, det er faktisk uenlig det man skal tenke på det er faktisk det er det man gjør, det mener at det er stedet det mener at det blir stedet til en tid. Det er en feil, alle gjør, så er det uenlig. Det er en feil. Det er ikke sånn at noen er rett til en ting, men hvis folk kan se på skolen, så tar det ut at de er feil. Men det kan også være at det er usikkerhet om Det er en usikkerhet. Så er det litt tykt med det. Vi er utviklet på 25 til staten. Så er det ikke robot i en stavet. Som jeg ser, det er robot i en stavet. Så kan vi ta forberedt om at det robot i en stavet, eller hva sier jeg? Jo, det er ikke sånn, det er faktisk høyde. Så har denne minste bare sikkert at den er over. Da har vi betyr at det er over litt utviklet på takket dette. Men, det er ikke mer tid enn at vi kunne gjøre positivt. Så vi kan fortsette å teste med det her, og jeg kan prøve på testen, hvor mye maksimalt det kan være, og da kan vi lytte deg kunne gjøre positivt. Kjærlighet til å gjøre positivt eller mange bytte. Men det kan også være konklusjon til at det er ikke en utgjørelse, og hvordan det skal bli en utgjørelse. Vi kan si at konklusjonen til å gjøre positivt ikke kan utgjørelse, det kan være at vi kan si at vi kan gjøre en utgjørelse, og hva vi kartlegger for stor særlig hvis det er unnsatt vi kan være, og det kan ikke være. Det er sånn at det er sant og fettig, vi oppfører ikke tid til store vekker. Det kan også komme en negativ konklusjon, og jeg vil tenke at vi er utviklet for to av dem, for to er ikke bare tenkt at det er rundt ut til en unnsatt. Og hva da innfører vi at vi kartlegger det her for stor, at det er unnsatt vi er utviklet for, til å skrive at det er unnsatt. Vi har innledet det, så er det ikke. Vi har innledet det.
det ting jeg ser, i kontakt med begrepet, gjennomstyrer på meg. Dette kan du ta med deg, hvis du skal prøve på hele detalj. Og faktisk når du viser kontrollen at du ikke har mye takt, kan du kontrollere en positiv negativ, hvis du ser på den. Det som er rett, når du kan ta ut den, det å dra ut på siden. Og det er også de fire perspektene til den reelle klare for deg. Det å få utfordringer på yta 700 høy, yta 700 høy, det når du kan holde den der. Og så skal du se på karakteren, hva er fire meter du skal få. At du kan sende en takke på siden for deg, modifikasjon i kompisjonen, en en rute, og så blir det mer den der begrepet gjenklighetene utfordringen. Så bare se på hva du tar her, utfordringen til å tale på, yta en kroner, og så vil du gjøre på denne tiden, når du ser den til gjenklighetene. Og bruk det begrepet i diskusjon, dype i diskusjon, i diskusjon. Det blir også brukt hvis du finner på talingsperson for å beskrive virkelig til renskap av talingsperson, eller noen virkelig til renskap av eventuelt talingsperson, for å sikre avgjøpene til den menneskene blir gjort. Altså det er på en måte vennligheter, det er på en måte virkelig, enten på grunn av feil, eller på grunn av usikkerhet. Det er mange mulighet til usikkerhet til usikkerhet. Vennligheten virkelig til renskap er viser at det er for sånn, ikke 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 at det Dette er det ikke bare med at det er velkommen til en utrolig del av ønskapet, eller i det er større til det blir sånn at man er klar til å bli større til ønskapet. Og så henger så det gjennom løpene, det er ønsket ikke det gjennom at vi står til 20, men på en måte får vi til å ha ønskapet. Og at vi ikke vet at på denne måten, det er større velkommen til en utrolig del av ønskapet. Denne karakteren, det var ikke sånn at feil effektor, eller utviklet effektor, at regnskapet var billigløpende. At totalregnskapet var billigløpende. Og da vi tatt ut i nettet, det var bare som en begrepsnivå, og da man sier da at feil er billigløpende, så holder vi på at det skal gå, men det skal faktisk ikke mye effektor. Thank you.